shangwe kubwa. INCT er en stifting som er opprettet av Fredrik Nordbustad og Nora Klungseth 10. juli 2005. Da hadde de allerede vært involvert i arbeid blant Iraku-folket over lengre tid. Fredrik startet sin virksomhet blant Iraku-folket helt tilbake i 1958. Da reiste hun som misjonær til Tanzania og startet sitt arbeid blant Iraku-folket. Da hun startet opp med dette arbeidet, bodde mange av de hun arbeidet med i jordgammer, også kalt tembe. Hele familier bodde der sammen med husdyrer. De var lite i kontakt med sentrale styresmakter og omverder, og noen form for skolegang hadde de stort sett ikke. De hadde heller ikke et etablert skriftspråk, og derfor var det jeg som kunne snakke iraku på den tiden, analfabeter. Frøyde startet som misjonær, men fant snart ut at det ikke var enkelt å lære noen om Jesus, siden de ikke forstod hva hun sa, og hun ikke forstod hva de sa. Derfor flyttet hun i perioder sammen med Iraku-folket for å lære seg språket og kulturen deres. Da var det til at også hun bodde i jordgamme, sammen med folk og husdyr. På denne måten begynner hun å lære seg språket og kulturen deres, samstundes som de fikk lære om Jesus og andre mer praktiske ting hun kunne hjelpe dem med. Hun så og forstod behovet deres for å kunne lære seg å lese og skrive. Dette var ikke helt enkelt, når en hel folkegruppe på om lag 2 millioner personer i dag ikke kunne annet språk enn sitt eget stammespråk, som heller ikke hadde et etablert skriftspråk. Med et velsignet pågangsmot startet hun arbeidet med å skrive ned alle ord og uttrykk. Gjennom mange år samlet hun inn alt hun kom over av lyder, ord, talemåter og annet som hører et språk til. Hun systematiserte, fikk fram grammatikken for språket og alfabetiserte det fullt ut. Selvsagt hadde hun ulike støttespillere med seg opp gjennom året, men det var hun selv som leide arbeidet på det faglige planet. I tillegg til å alfabetisere språket oversette hun Bibelen, Luthers katekisme, folkesonger, kristne sanger fra norsk, engelsk og swahili til iraku og mye mer. Det ble om lag 200 ulike manuskript som hun skrev på iraku. Dette er et stort arbeid og et helt livsverk som har kommet mange 100 000 personer til gode. Frøydis har holdt det gående helt fra 1958 og frem til i dag 2019. Og også i skrivende stund så deltar hun aktivt for ILCT. Opp gjennom året har hun hatt mange gode støttespillere og medhjelpere, både i Norge og Tanzania. Den som har vært lengst med fra Norge er Nora Klungseth, som kom med i 1970. Hun har jobbet i mange år fra Norge med å samle inn midler og koordinere arbeidet. Dette gjorde Nora fra Årdal, samstundes som hun hadde egen familie og var næringsdrivende. Sammen og i samarbeid med andre har de fått gitt ut 2 opplag av Iraku-bibelen, men også andre lese- og lærebøker. I tillegg som de har fått gjennomført utgivinger, har de også drivet lese- og skriveopplæring og annet nødsynt
hjelpe- og utviklingsarbeid i Tanzania. Etter å ha oppnådd pensjonsalder så de at det fremdeles var stort behov for et arbeid dere, og derfor opprettet de stiftinga ILCT, som står for Iraku Language and Culture Trust. Irakufolket, som i dag teller om lag 2 millioner personer, er en minoritetsfolkegruppe i Tanzania, der det fremdeles er høy analfabetisme. En av årsakene til analfabetismen er at det er lite kontakt mellom ulike lokalsamfunn og sentrale styresmakter. Dette er mye på grunn av et språkproblem. Iraku er veldig ulik fra det offisielle språket i landet, som er swahili og engelsk. De forstår ikke utsendinger fra styresmaktene de når de prøver å komme i kontakt med Iraku-stammer og omvendt. Som en konsekvens av arbeidet til Fredus og Nora har dette bedret seg betraktelig opp gjennom årene. For at enda flere skal kunne lære seg å lese og skrive, er hovedsatsingen til ILCT i dag lese- og skriveopplæring for analfabeter med teacher training program, læreropplæring. Det skjer på den måten at en har lese- og skriveopplæring for personer som kan lære videre til andre i lokalsamfunnet de kommer ifra. Dette er en lite ressurskrevende, men effektiv måte å drive utviklingsarbeid. På den måten hjelper en først enkeltpersoner til å lære å lese og skrive, som igjen kan lære andre, og så videre. Dette har store, positive ringvirkninger i det enkelte små lokalsamfunnet, og har hjulpet mange til å klare seg bedre i det moderne samfunnet. Mellom annet økonomisk og sosial vekst for den enskilde og samfunnet det er en del av, ofte en direkte konsekvens når enkeltpersoner og små lokalsamfunn lærer seg å lese og skrive. Arbeidet har gått over mange år, men også dette året har det skjedd fornying for ILCT. I februar fikk organisasjonen ny nettside, ilct.no, og i slutten av samme måned reiste Frøydis, da 85, og Nora, 82, enda en gang til Tanzania. Under dette oppholdet åpner de Frøydis Youth Center, som er en barnehage for ungene til analfabeter, som får opplæring via ILCT sitt opplæringsprogram. Mens foreldre lærer seg å lese og skrive, får de også hjelp til barnepass. Dette er så klart til stor hjelp og åpner nye muligheter for hele familier. Selv om organisasjonen ILCT er velfungerende i Tanzania og når ut med hjelp til mange, trenger forbønn om at flere unge ønsker å stille opp for arbeidet i Norge. En trenger også nye støttespillere som kan være med og samle inn økonomiske midler. For lik som Frøydis og Nora, som har passert 80, er også mange andre viktige støttespillere opp gjennom gjort det samme og har nådd en høy alder. Men fortsatt er det stort behov for arbeidet i ILCT skal fortsette. Derfor håper vi at du vil være med og be eller ønsker å involvere deg i arbeidet på annen måte. Du kan finne mer informasjon med å besøke hjemmesiden vår ilct.no. Oh.
Da klippet du nettopp så var når siste opplaget til nå av Irak-bibelen kom. Og takk for at du har sett denne videoen. Nå skal du også få se en liten klipp med Frøydis på trekspill. Jeg håper du har lyst til å bli mer kjent med oss, og du er alltid velkommen til å ta kontakt. Mer informasjon finner du på nettstaten vår, ilct.no.